I denne videoen skal vi se på en eksamensoppgave fra eksamenssettet våren 2016. Så har vi gitt en trekant ABC, slik at AB er 8 og BC er 10. Så i denne trekanten her, så er AB 8, 8, den her er 10, og så vet vi ikke denne her. Så gitt en trekant slik at AB er 8, BC er 10, det er C-figuren ved siden av. Vis at arealet av den grønne og den blå halvsirkelen sammen er like stor som arealet av den grå halvsirkelen. Så denne pluss denne skal være like stor som den. Ok, så det første vi kan begynne med er jo da å finne ut den siden her, som vi ikke vet ennå. Så vi kan prøve å finne ut den. Det kan vi bruke Pythagoras til. Så med Pythagoras så vet vi at hypotenusen i annen, så vi kan kalle den for BC, i annen, er lik de to katetene i annen til sammen. Så det er AB i annen pluss AC i annen. Så nå kan vi sette inn de tallene vi vet, og det er da, vi vet at BC er 10, AB er 8, så vet vi ikke AC. Så vi kan gjøre her, vi kan trekke fra 8 i annen på begge sider. Så vi kan få 10 i annen minus 8 i annen er lik 8 i annen minus 8 i annen pluss AC i annen. Her får vi 8 i annen minus 8 i annen. Det vil si vi kan stryke det, for det blir 0. Så kan vi regne ut disse her. 10 i annen det er 100. 8 i annen det er 64. Så 100 minus 64 er lik AC i annen. 100 minus 64 det er 36. Det er da lik AC i annen. Og for å kvitte oss med i annen her, så kan vi ta kvadratrot på begge sider. Så kvadratroten av 36 er lik kvadratroten av AC i annen. Og kvadratroten av noe i annen, da får vi bare det her. Så kvadratroten av 36 det er 6. Så AC er lik 6. Ok, så vi vet at denne lengden her er da 6. Ok, da kan vi finne arealet av, vi kan for eksempel finne arealet av den grønne halvsirkelen. Så arealet av den grønne halvsirkelen, arealet av en sirkel er jo da pi r i annen. Så en sånn halvsirkel må jo da være halvparten av pi r i annen. Så vi kan skrive det sånn. Og radiusen er jo da halvparten av lengden, det vil si at arealet av den halvsirkel her, det er da pi ganget med 3 i annen. Det er på 2. Og 3 i annen er 9, så vi kan skrive det som 9 delt på 2 ganget med pi. Sånn. Eller vi kan skrive det som 4,5 pi. Da kan vi skjønne etter hvert hvorfor jeg ikke regner ut med pi nå. Så vi kan ta den blå. Sånn. Arealet av den blå, det er jo da lik, det er det samme, sant? Vi har pi r i annen, det er en hel sirkel. Så det er en halv av den, sant? Så vi deler på 2. Og radiusen her er jo da halvparten av hele den lengden, så det er pi ganget med 4 i annen delt på 2. Altså pi ganget med 16 delt på 2. Og så kan vi skrive det sånn som dette. 16 delt på 2. 16 delt på 2 det er 8, så dette her er 8 pi. Så, arealet av den grå, skal vi se, jeg bruker en grå farge da. Arealet av den grå, det er jo da lik pi r i annen delt på 2. Fortsatt fordi det er en halvsirkel, så pi ganget med 5 i annen delt på 2. Dette er da lik pi ganget med 25 delt på 2. Og dette kan vi da skrive som 25 pi delt på 2. 25 delt på 2, det er 12,5 pi. Sånn. Så hvis vi nå setter sammen disse tre her da, så kan vi
vi kan regne ut. Så vi kan skrive det første arealet her, det var 4,5 pi. Så kan vi plusse sammen det andre arealet. Skal vi se. Pluss 8 pi. Og det skulle da være lik det arealet her, og det er 12,5 pi. Og det kan vi se at dette her, det blir jo 4 pluss 8, det er 12, og så har vi en halv i tillegg, så det blir 12,5 pi. Og her har vi også 12,5 pi. Så da har vi altså vist at, skal vi se, det var en stygg pi. Da har vi vist at arealet av disse to til sammen, altså arealet av den, pluss arealet av den, er lik arealet av den.